81, det er siste pokalen du vant. Du får den, du som vant. Ja, men det er litt... Han var virkelig en del av storhetstiden i sitt kjære Lillestrøm. Og for Tom Lund har både fotball og senere trav vært en lidenskap. Fotball har jo vært gjengangeren gjennom alle året, da, og midt på slutten av fotballkarrieren så kom jeg jo bort i travet på grunn av at vi hadde trening hver dag med LSK, og en fridag i uka, det var onsdag, og gutter som ville være med en gjeng da, og dro på Bjerke og begynte å se litt på travet der. Og det var bra både for oss i fotballen, og for oss som da drev det videre gjennom å bli veldig interessert i hest og trav. Den tidligere fotballhelten, av mange regnet som tidenes beste norske spiller, er brennende opptatt av travsport og avl. Når vi dro dit i spebegynnelsen, vi spillere, så dro vi på Bjerke for spillers skyld. Ja, nå i dag så betyr hesten veldig mye for meg, for jeg er glad i hesten som det han skal være uten og med spillet, da. Jeg har veldig interesse for travet og avlen, og kjører veldig mange netter, kan du si, hjemme foran dataen og så ser på travløp fra USA. Men de tre siste årene har også vært tøffe for 70-åringen. En operasjon for 3 år siden førte til komplikasjoner som har gitt ham en tøff periode i livet. Jeg er vel egentlig ikke kommet helt tilbake igjen til marsfarten i den sammenheng, og det har vært litt tøffe år. Men jeg er i ferd med å kunne ta meg igjen litt grann nå, så det er egentlig ålreit, synes jeg. Men dessverre så var jeg utsatt for det. Hva er den viktigste, skal vi si, støtten og trøsten når det går litt imot? Er det fotball? Er det miljøet her? Er det hestene? Fortell litt om det. Sykdommen, for å ta den da, så var det jo veldig greit å komme meg ut og i gang igjen. Jeg har 2 døtre, og så da har jeg gått med den ene dagen og den andre dagen med den andre. Og kona da, så har de fordelt seg på å være med på litt lange ture for å prøve å bygge meg opp igjen. Og det er jo veldig trøst i en dårlig, kan du si, periode. Men ellers så er det jo sånne perioder som man må takle mye alene og i fellesskap med de nærmeste fotballspillere og også familien, at det er bra egentlig å gjøre det på enkelte ganger. Hansen stusser her til Terje Berg, fram til Tom Lund som kommer fri sin oppasser, og da er det enkelt for Tom Lund. Plasserer ballen til side for Brynekeeperen. Han ble en stjerne i fotball. Han skulle erstatte selveste Johan Cruyff i Ajax. Profftilbudene kom fra de største fotballnasjonene i verden, men Tom Lund reiste aldri ut. Han ble trofast mot klubben og stedet der han vokste opp. Faren min spilte jo cupfinalen i 53, og mora mi var håndballspiller, så det var helt naturlig at det ble fotball her på Lillestrøm. Jeg husker jo når Lillestrøm kom igjen i 59 og hadde vunnet serien etter at man hadde slått Fredrikstad 4-1. Så det var jo en stor ting, og også en inspirasjon til å ha lyst til å gjøre det. Som spiller vant han 2 seriegull og 3 cupmesterskap med Romeriksklubben. Det ble dessuten 47 landskamper. Og han var med på å skrive idrettshistorie på Ullevål i 1981, da Norge slo selveste England. Og kommentator Bjørge Lillelien hadde ikke særlig sans for Liverpool-spiller Phil Neils takling på vår egen Tom Lund. Han ble aldri kreditert skåringen i den berømte kampen, men var trolig sist på ballen som gjorde at Norge utlignet til 1-1 mot det engelske stjernelaget. Nei, det var et innlegg, for at det er ikke noe du prøver å score på helt fra siden, også med så små marginer som det er der. Men jeg vil jo si det samme som at, og det er vel egentlig ikke helt bestemt om hvem som egentlig fikk den skåringen, så akkurat det er ikke så veldig farlig, synes jeg. Hun var sist på ballen, var Roger Albersen, men det var Tom Lunds mål! Clemens kunne jo gå etter ballen, men han gikk jo høyt, kan du si, da. Og han regnet med at han ville treffe ballen. Men det er mulig at kanskje han ikke traff ballen, så at han gikk under den, for det var det som egentlig er det mest naturlige å tro. Ja. Travfans og TV-kommentatorer har kunnet glede seg over Tom Lunds oppdrett. 5 måneder fører nummer 1 Spartan Kronos 5 måneder. Men det er ikke lett å føle samme ekstase som Bjørge Lillien gjorde i den berømte kampen i 1981. De har slått England!
England, kjempers fødeland. Lord Nelson, Lord Beaverbrook, Sir Winston Churchill. You boys took a hell of a beating.